Leksjon 1. Grønne hjemtransformasjoner. Hvilke grønne endringer har du gjort i hjemmet ditt? Jeg begynte med enkle energijusteringer. Hvilken justering startet du med først? Jeg byttet ut glødepærer med LED-pærer. Reduserte det strømregningene dine? Det reduserte forbruket merkbart hver måned. Hva kom etter belysningsoppgraderingene? Jeg har forbedret isolasjonen i dører og vinduer. Har du tettet trekk og lagt tetningslister? Det gjorde jeg, og komforten innendørs ble bedre umiddelbart. Har du oppgradert varmesystemet ditt? Jeg har installert en programmerbar termostat. Sparer det energi ved å planlegge temperaturer? Det reduserer unødvendige timer med oppvarming og kjøling. Har du vurdert fornybare energikilder? Ja, jeg har konsultert om å legge solcellepaneler på taket. Monterte du solcellepaneler til slutt? Jeg installerte et beskjedent system for å dekke bruk på dagtid. Krevde panelene tillatelser eller inspeksjoner? De krevde tillatelser og en profesjonell installasjon. Hvor lang tid tar det før systemet har betalt seg selv? Tilbakebetalingstiden varierer, men sparingene startet raskt. Har du endret vannforbruksvanene dine? Jeg installerte dusjhoder og kraner med lav vannmengde. Har du også justert spylesystemene på toalettet? Jeg byttet ut eldre toaletter med modeller med dobbel spyling. Samler du opp regnvann til hagearbeid? Jeg satte opp en regntønne for å samle opp takvann. Hvordan bruker du det oppsamlede vannet? Jeg bruker den til å vanne planter og rengjøre uteområder. Har du gått over til bærekraftige rengjøringsprodukter? Jeg byttet ut sterke kjemikalier med biologisk nedbrytbare rengjøringsmidler. Lager du hjemmelagde rengjøringsmidler noen ganger? Jeg lager enkle løsninger av eddik og natron. Hvordan gikk du frem for å redusere avfall hjemme? Jeg har satt opp et tidlig resirkulerings- og komposteringssystem. Komposterer du kjøkkenavfall innendørs eller utendørs? Jeg komposterer i en utendørsbeholder og bruker en liten innendørs oppsamler. Reduserte kompostering søppelmengden din? Det reduserte søppelfylling og forbedret hagejorden min. Har du endret kjøpevanene dine? Jeg prioriterer varige varer og kjøper sjeldnere. Kjøper du brukte eller oppussede varer? Jeg velger ofte brukte møbler og hvitevarer av høy kvalitet. Hvordan vurderer du energieffektiviteten til apparater? Jeg sjekker energimerkinger og sammenligner langsiktige driftskostnader. Har du byttet ut et gammelt kjøleskap eller en gammel vaskemaskin? Jeg byttet ut et gammelt kjøleskap med en høyeffektiv modell. Har du også endret vaskerirutiner? Jeg vasker fulle maskiner i kaldt vann og lufttørker når det er mulig. Har du endret matlagingsvanene dine for bærekraft? Jeg bruker trikoker og induksjonsstopp for effektivitet. Planlegger du måltider for å redusere matsvinn? Jeg planlegger ukentlige menyer og fryser ned overflødige måltider. Har du dyrket noe mat hjemme? Jeg vedlikeholder en grønnsakshage og urtepotter.
Fungerer containerhager bra for små områder? De er utmerkede for balkonger og små hager. Har du endret landskapsarbeidet for å gjøre det mer bærekraftig? Jeg plantet stedegne arter som krever mindre vann og stell. Støtter stedegne planter lokalt dyreliv? De tiltrekker seg pollinatorer og forbedrer det biologiske mangfoldet. Har du modifisert taket eller overflatene for å redusere varmen? Jeg malte taket i en reflekterende farge og la til skyggegivende trær. Reduserer skyggetrær kjølebehovet om sommeren? De senker innetemperaturen og reduserer bruken av klimaanlegget. Har dere forbedret ventilasjonen for å forbedre inneluftkvaliteten? Jeg installerte energigjenvinningsventilatorer i viktige områder. Utveksler disse systemene gammel luft samtidig som de sparer energi? De holder på varmen samtidig som de effektivt bringer inn frisk luft. Har du endret gulvbelegg eller materialer for bærekraft? Jeg valgte gjenvunnet treverk og overflater med lavt VOC-innhold. Forbedrer materialer med lavt VOC-innhold innendørshelse? De reduserer kjemisk eksponering og forbedrer komforten. Har du oppgradert vinduer til doble eller trippelglass? Jeg installerte doble glassvinduer i eldre rom. Påvirket det oppvarming og støykontroll? Det forbedret den termiske ytelsen og reduserte gatestøy. Har du lagt til smarthjemmeenheter for å spare energi? Jeg bruker smarte stikkontakter og energiovervåkingssystemer. Sporer dere energiforbruket i sanntid? Jeg følger med på mønstre og justerer atferd deretter. Hvordan har du brukt lysstyring for å oppnå effektivitet? Jeg har installert bevegelsessensorer i rom som sjelden brukes. Reduserer timere og sensorer strømsløsing? De forhindrer at lysene blir stående på utilsiktet. Har du justert takdreneringen for bærekraft? Jeg la til permeabel belegning og biovalser for å håndtere avrenning. Reduserer permeable overflater flomrisikoen? De lar vann infiltrere og reduserer belastningen på avløp. Har du undersøkt grønn finansiering for oppgraderinger? Jeg undersøkte insentiver og lavrenteprogrammer for effektivitetsoppgraderinger. Fikk du noen rabatter eller skattefradrag? Jeg kvalifiserte for lokale rabatter på isolasjon og solcelleanlegg. Hvordan valgte dere entreprenører til grønne prosjekter? Jeg sjekket erfaring, sertifiseringer og kundereferanser. Involverte du familiemedlemmer i bærekraftige rutiner? Jeg lærte alle hjemme enkle daglige vaner. Hvordan opprettholder du motivasjon for grønne tiltak? Jeg setter meg målbare mål og feirer milepæler. Måler dere miljøpåvirkningen av endringer? Jeg sporer energi- og vannregninger og estimerer karbonreduksjoner. Har du møtt motstand mot noen endringer fra naboer eller familie? Noen motsatte seg de opprinnelige kostnadene, men besparelser og fordeler overbeviste dem. Har noen endringer skapt kontrovers i lokalsamfunnet ditt? Debatter oppsto om synlige solcellepaneler og estetikken til stedegne planter. Hvordan håndterte du samfunnets bekymringer? Jeg delte data, arrangerte informasjonsmøter og inviterte til dialog.
Tar du til orde for en bredere bærekraftig nabolag? Jeg organiserer workshops og støtter felleshager. Har dere integrert prinsippene for sirkulærøkonomi hjemme? Jeg gjenbruker ting, reparerer klær og praktiserer bevisst forbruk. Bruker du delingsøkonomi for verktøy som sjelden brukes? Jeg låner verktøy fra et lokalt tingbibliotek. Hvordan håndterte du belysning i uterom på en bærekraftig måte? Jeg installerte solcelledrevne hagelys og bevegelsesaktiverte sikkerhetslys. Gir solcellelamper tilstrekkelig belysning for sikkerheten? De er effektive for gangveier og omgivelsesbelysning. Har du integrert lading av elbil hjemme? Jeg installerte en nivå 2-lader for å støtte en fremtidig elbil. Krever hjemmelading elektriske oppgraderinger? Det krevde en elektriker for å sikre sikker kapasitet og kabling. Overvåker du livssykluspåvirkningen til produktene du kjøper? Jeg vurderer holdbarhet, reparerbarhet og alternativer ved slutten av levetiden. Har du valgt modulære møbler for å utvide bruksområdet? Jeg foretrekker modulære og lett reparerbare design. Hvordan lærer du gjestene dine om dine grønne hjemmepraksiser? Jeg forklarer enkle rutiner og inviterer til deltakelse på en respektfull måte. Reagerer gjester noen gang negativt på endringer som kompostering? Noen er usikre i starten, men de setter ofte pris på fordelene. Har du redusert engangsplast hjemme? Jeg har kuttet ut engangsbestikk, tallerkener og teigveibeholdere. Har du byttet til gjenbrukbare løsninger for oppbevaring av mat? Jeg bruker glasskrukker, bivoksinnpakninger og beholdere i rustfritt stål. Praktiserer du bevisst energibruk i rushtiden? Jeg flytter mye bruk av apparater til perioder utenom rushtiden når det er mulig. Har dere samarbeidet med lokale politikere om bærekraft? Jeg deltok på kommunestyremøter for å støtte grønne insentiver. Planlegger dere ytterligere grønne oppgraderinger i fremtiden? Jeg planlegger å utvide solcellekapasiteten og forbedre isolasjonen ytterligere. Hva er ditt beste tips til huseiere som ønsker å bli miljøvennlige? Start med små, rimelige endringer og mål effekten av dem. Jeg setter pris på din helhetlige tilnærming, og jeg vil begynne med mine egne grønne oppgraderinger denne måneden. Leksjon 2. Tillit fra influensere og digital gransking. Hvordan bestemmer du hvilke influensere du skal stole på? Jeg begynner med åpenhet om sponsoravtaler. Stoler du på influensere som skjuler betalte partnerskap? Jeg stoler sjelden på influensere som tilslører kommersielle bånd. Hva er det neste kriteriet du bruker? Jeg undersøker deres ekspertise og bakgrunn som er relevant for emnet. Hvordan bekrefter du påståtte legitimasjonsopplysninger? Jeg ser etter lenker til institusjoner, publikasjoner og verifiserbare profiler. Verdsetter du langsiktige resultater? Ja, jevn kvalitet over tid bygger troverdighet. Hvordan vurderer du innholdets nøyaktighet? Jeg sjekker påstandene deres mot primærkilder, anerkjente utsalgssteder. Vurderer du engasjementsmålinger som antall følgere? Jeg vurderer dem forsiktig, fordi tall kan manipuleres.
Hvordan oppdager du manipulerte målinger? Jeg ser etter plutselige topper, lav kommentarkvalitet og botlignende mønstre. Leser du kommentarer for å vurdere publikums reaksjoner? Jeg leser kommentarer for å forstå hvordan fellesskapet reagerer. Kan kommentarer være misvisende når det gjelder troverdighet? Det kan de, fordi ekkokamre og koordinert ros finnes. Foretrekker du influensere som siterer kilder? Jeg foretrekker de som tilbyr lenker, studier eller dokumentasjon. Hvor viktig er tone og ydmykhet i innholdet deres? Ydmykhet og åpenhet for korreksjon signaliserer integritet. Følger du influensere som bytter posisjon ofte? Jeg setter pris på fornuftige oppdateringer, men jeg stoler ikke på at man skal vinkle om man vil ha innflytelse. Hvordan vurderer du deres kommersielle anbefalinger? Jeg vurderer om anbefalinger er i samsvar med de uttalte verdiene. Er justering alltid et godt tegn? Det kan være det, men samordning alene beviser ikke ærlighet. Hvordan håndterer du influensere med sterke politiske synspunkter? Jeg skiller deres påstander fra faktiske påstander og bekrefter begge deler. Sjekker dere for interessekonflikter utover sponsoravtaler? Jeg sjekker forretningsforbindelser, styremedlemskap og tilknyttede forhold. Bruker dere uavhengige faktasjekker på påstander fra influensere? Jeg konsulterer faktasjekknettsteder og originaldata når de er tilgjengelige. Hvordan behandler du influensere som overforenkler komplekse problemstillinger? Jeg er fortsatt skeptisk og søker dypere analyse andre steder. Stoler du på influensere som innrømmer usikkerhet? Jeg stoler mer på dem fordi de unngår falsk sikkerhet. Hvordan reagerer du på influensere som angriper kritikere hardt? Aggressiv fiendtlighet mot kritikere undergraver troverdigheten. Foretrekker du influensere som samhandler respektfullt med eksperter? Ja, respektfull dialog med eksperter er et positivt tegn. Hvordan skiller du ekte nisjeeksperter fra selverklærte? Jeg ser etter anerkjennelse fra fagfeller, publikasjoner og respekt i lokalsamfunnet. Tenker du på produksjonskvaliteten på innholdet? Produksjonskvalitet er viktig, men det er ikke den eneste indikatoren på sannhet. Hvordan veier du underholdningsverdi opp mot informasjonsverdi? Jeg skiller underholdning fra faktisk pålitelighet og merker dem deretter. Følger du influensere som retter opp feilene sine offentlig? Jeg beundrer de som retter feil og forklarer revisjoner på en transparent måte. Hvordan vurderer du influenssponsede produkter? Jeg leser uavhengige anmeldelser og sjekker objektive testresultater. Har du mistillit til influensere som markedsfører mange urelaterte produkter? Overdreven diversifisering av anbefalinger vekker mistanke. Hvordan vurderer du kulturell sensitivitet i influenserinnhold? Jeg observerer om de konsulterer berørte lokalsamfunn og viser respekt. Evaluerer dere influensere for mangfold og inkludering i nettverkene deres? Jeg legger merke til om de forsterker ulike stemmer og perspektiver. Hvordan bekrefter man påstander om helse og medisin? Jeg konsulterer medisinske tidsskrifter, offentlige helseorganer og autoriserte fagfolk. Unngår du influensere som kommer med dramatiske medisinske løfter?
Jeg unngår alle som lover mirakelkurer eller garanterte resultater. Hvordan håndterer du influensere som bruker frykt eller forargelse for å få synspunkter? Jeg er forsiktig, fordi sensasjonalisme ofte ofrer nyanser. Foretrekker du influensere som tilbyr balanserte fordeler og ulemper? Balansert presentasjon vitner om gjennomtenkt analyse. Hvordan sjekker man etter deepfake eller redigerte videoer? Jeg analyserer inkonsekvenser, sjekker originale opplastinger og bruker verifiseringsverktøy. Tar du hensyn til plattformens retningslinjer når du stoler på influensere? Plattformhåndhevelse kan ha betydning, men det er ikke definitivt. Hvordan håndterer du influenseres atferd på tvers av plattformer? Jeg undersøker konsistens på tvers av kanaler for autentisitet. Sporer dere om influensere engasjerer seg i samfunnstjeneste eller aktivisme? Jeg setter pris på konkrete handlinger som samsvarer med deres uttalte verdier. Hvordan reagerer du på influensere med juridiske kontroverser? Jeg gjennomgår rettsdokumenter, juridiske utfall og troverdig rapportering. Følger du med på undersøkende journalistikk om influensere? Jeg foretar grundige undersøkelser for å avdekke skjulte mønstre. Hvordan bestemmer man seg for å slutte å følge en influencer? Jeg slutter å følge opp når bevis viser bedrag, utnyttelse eller skadelig oppførsel. Bruker dere verktøy for å oppdage sponset innhold som ikke opplyses om? Jeg bruker nettleserutvidelser og sjekker registreringsdatabaser når det er mulig. Hvordan lærer du elever å granske influensere? Jeg tilbyr sjekklister, eksempler og praktisk øvelse i å verifisere påstander. Oppfordrer du til skepsis uten kynisme? Ja, sunn skepsis stiller spørsmål samtidig som den forblir åpen for bevis. Hvordan veier du karisma opp mot substans? Karisma tiltrekker seg oppmerksomhet, men substans opprettholder tillit. Vurderer du influenserens økonomiske modell? Jeg vurderer om inntektsinsentiver kan påvirke innhold. Hvordan vurderer du mikroinfluensere kontra kjendiser? Mikroinfluensere kan tilby nisjetillit, men krever den samme granskingen. Følger du influensere som samarbeider med eksperter? Samarbeid med kvalifiserte eksperter styrker troverdigheten. Hvordan verifiserer dere oversettelser eller innhold som ikke er engelsk? Jeg bruker pålitelige oversettere og tverrkulturelle eksperter. Ser du etter manipulerende emosjonelle appeller? Jeg kritiserer emosjonell manipulasjon og søker faktabasert støtte. Hvordan skiller man satire fra feilinformasjon? Jeg sjekker kontekst, ansvarsfraskrivelser og utgiverens omdømme. Anbefaler du å slutte å følge folk i hopetall etter en skandale? Jeg vurderer hver sak og handler basert på troverdig bevis. Hvordan oppmuntrer du plattformer til å forbedre åpenheten? Jeg støtter retningslinjer for tidligere offentliggjøring og uavhengige revisjoner. Kontakter du noen gang en influencer om bekymringer? Jeg gjør det noen ganger, ved høflig å sitere bevis og be om avklaring. Hvordan reagerer du når en influencer endrer posisjoner etisk? Jeg ønsker begrunnet evolusjon velkommen og gransker motivasjonen henne. Tror du influensere kan være positivt for offentlig debatt?
De kan være innflytelsesrike til det bedre når de er ansvarlige og evidensbaserte. Hva er en praktisk regel du anbefaler at alle følger? Bekreft påstander, krev opplysninger og prioriter uavhengig bevis. Jeg vil anvende den regelen og fremme nøye evaluering av influensere. Leksjon 3. Den uforglemmelige reisen. Hva var din mest minneverdige reiseopplevelse? Det var en reise gjennom 3 land på 1 måned. Hvilke land besøkte du på den turen? Jeg besøkte Portugal, Marokko og Spania. Hvordan planla du en så ambisiøs reiserute? Jeg undersøkte ruter, årstider og kulturelle høydepunkter nøye. Reiste du alene eller med ledsagere? Jeg reiste stort sett alene og møtte lokalbefolkningen underveis. Hvorfor valgte du å reise alene på den turen? Alone-reiser ga frihet og dyp personlig refleksjon. Hvordan takler du språkbarrierer? Jeg lærte nøkkelfraser og brukte høflige gester. Åpnet den tilnærmingen for nye opplevelser? Det førte til invitasjoner til familiemåltider og autentiske samtaler. Hvilket øyeblikk skiller seg ut fra Portugal? En soloppgangstur langs klippene over Atlanterhavet. Hvordan påvirket soloppgangen deg? Lyset forandret perspektivet mitt og føltes som fornyelse. Hvilket minne kler du fra Marokko? En natt i en ørkenleir under et endeløst stjernefelt. Lærte stillheten i ørkenen deg noe? Stillhet avslørte hvordan små bekymringer blir fjerne i store rom. Hvordan var samhandlingene med marokkanske verter? De var varme, generøse og stolte av tradisjonene sine. Hva lærte du av det lokale kjøkkenet der? Krydder kombinerer historie og fortelling i hver rett som deles. Hvilken opplevelse definerte tiden din i Spania? En spontan flamenco-opptreden i et gammelt nabolag. Hvordan føltes du av den forestillingen? Det føltes rått, presserende og dypt menneskelig. Var det noen overraskende utfordringer på turen? Togstreiker og plutselig vær tvang frem endringer i siste liten. Hvordan håndterte du disse forstillelsene? Jeg beholdt roen, tilpasset planer og ba om hjelp når det var nødvendig. Har noen møter endret dine langsiktige utsikter? En samtale med en eldre håndverker lærte meg tålmodighet og håndverk. Hvordan dokumenterte du reisen? Jeg skrev korte refleksjoner og tok nøye fotografier. Har du noen gang følt deg utrygg på reise alene? En gang, på et marked med mye folk, grep lokale selgere vennlig inn. Hvordan hjalp det deg å stole på fremmede igjen? Beskyttelsen deres gjenopprettet min tro på menneskelig vennlighet. Fikk dere varige vennskap på veien? Jeg knytter flere dype vennskap som fortsetter i dag. Hvordan påvirket reiser språkferdighetene dine? Fordypning akselererte samtale- og lytteferdighetene mine. Har du tatt med deg noen tradisjoner hjem? Jeg begynte å lage tagine og arrangere små musikkvelder. Hvordan påvirket disse tradisjonene ditt sosiale liv?
De styrket vennskapene og vekket ny kulturell nysgjerrighet. Var budsjettet en begrensning under turen? Jeg budsjetterte strengt, men tillot likevel sporadiske splurges for spesielle øyeblikk. Brukte du reiseapper eller papirgder? Jeg brukte en blanding av begge deler for å balansere autentisitet og bekvemmelighet. Hvordan var lokal transport sammenlignet mellom landene? Portugal hadde effektive tog, Marokko krevde fleksible drosjer, og Spania tilbød pålitelig høyhastighetstog. Har du opplevd kultursjokk noe sted? Jeg følte små øyeblikk med desorientering, deretter glede over læringen. Hvilke etiske valg vurderte du som reisende? Jeg respekterte lokale skikker, støttet lokale bedrifter og unngikk utnyttende turer. Opplevde du noen kontroversielle øyeblikk som gjest? Jeg var vitne til debatter om turisters atferd som skader nabolag. Hvordan reagerte du personlig på disse debattene? Jeg justerte valgene mine og promoterte ansvarlig reisevirksomhet blant kolleger. Hvilket sensorisk minne kommer mest levende tilbake? Lukten av havsalt, kryddermarkeder og varmt brød ved daggry. Tvilte du noen gang på avgjørelsen om å reise den gangen? Bare kort i vanskelige stunder, så kom takknemligheten raskt tilbake. Hvordan påvirket reisen kreativiteten din? Det åpnet for nye ideer og en dypere appetitt for historiefortelling. Lærte du praktiske reiseferdigheter på den turen? Jeg lærte navigasjon, respektfull forhandling og beredskapsplanlegging. Hvilken feil lærte deg mest? Å miste en liten veske lærte meg å duplisere dokumenter og sikkerhetskopiere. Har du noen gang opplevd et kulturelt feiltrinn? En gang misforsto jeg et sosialt signal og ba oppriktig om unnskyldning. Hvordan endret unnskyldningen samhandlingen? Ydmykhet forvandlet klossethet til gjensidig læring. Beholdt du suvenirer fra den turen? Jeg beholdt noen håndlagde ting og mange fotografier. Hvilken suvenir har den dypeste betydningen? Et lite vevd stoff gitt av en håndverker med en historie knyttet til seg. Hvordan deler du reisehistoriene dine med andre? Jeg forteller korte, levende historier og inviterer til spørsmål for å lære kontekst. Påvirket turen karrieren eller studiene dine? Det inspirerte forskning på kulturbevaring og håndverksøkonomier. Vil du anbefale lignende reiser til engelskstudenter? Ja, fordi reiser gir et levende språk og en kulturell kontekst. Hvordan takler du ensomhetsøyeblikk? Jeg skrev brev, ringte hjem og takket ja til invitasjoner til å spise middag med andre. Har du noen gang følt at reising var en luksus du ikke kunne rettferdiggjøre? Jeg vurderte alternativkostnader, men lærdommene viste seg å være uvurderlige. Hvordan formet lokale festivaler minnene dine? Festivaler avslørte fellesverdier og skapte uforglemmelige rytmer. Har du fotografert alle stedene du har besøkt? Jeg fotograferte selektivt for å forbli til stede i noen øyeblikk. Hvordan har minnet om den turen utviklet seg over tid? Den har blitt fyldigere og mer meningsfull for hver gjenfortelling. Hvilken kontroversiell observasjon gjorde du om turisme?
Populær turisme kan utslette lokalt liv hvis det ikke forvaltes med forsiktighet. Hvordan bør reisende reagere på denne bekymringen? Reis ansvarlig, søk lokale stemmer og støtt bærekraftig praksis. Hvilken siste lærdom lærte turen deg? Åpenhet, ydmykhet og mot til å være nysgjerrig er nødvendigheter å reise med. Min mest minneverdige tur var en enkel by som forandret antagelsene mine. Hvilken by endret antagelsene dine så dypt? Det var en by som blander gamle gater med heftig moderne kunst. Hvordan påvirket kunsten din oppfatning av byen? Kunsten utfordret narrativet og krevde aktivt engasjement. Møtte du folk der som endret verdensbildet ditt? Jeg møtte unge aktivister, eldre håndverkere og reisende som debatterte høylytt. Var disse debattene respektfulle eller opphetede? De var ofte opphetede, men ærlige og opplysende. Føltes byen farlig på noe tidspunkt? Til tider overvektet likevel den kreative energien frykten. Hvilken kulturell motsetning la du merke til mest tidlig? Rikdom og fattigdom eksisterte side om side innenfor de samme kvartalene. Hvordan påvirket denne motsetningen samtalene deres? Det tvang frem åpenhjertige samtaler om ulikhet og ansvar. Endret du noen vaner etter at du kom tilbake fra reisen? Jeg begynte å støtte lokale håndverkere og jobbe frivillig for kulturelle formål. Har reising blitt en fast vane for deg nå? Jeg planlegger turer bevisst for å lære, ikke bare for å se.